jackpot søndag på Jarlsberg travbane med over 533 000 kroner ekstra i sekserpotten og omgangen, Stian. Hva sier vi om den? For en omgang. Fulle felter. Ja, vanskelig runde. Masse fine hester. Nei, jeg gleder meg. Mm. Vi prøver oss på to hester i den første avdelingen, står det. Ja, det tror jeg. 7% nå på nummer to, Superb Story. Veldig lite omsatt. Men 7%, hun blir jo spilt og bom fast i lederrygg bak Herman sist. Sort og hvite er en Rennesvik husket og letet etter åpning. Hun så fin ut, hun er klar til å gjøre et nytt veldig bra løp. Hun kan ikke spille uten Wallers Thai Paradise, som leverer veldig bra hver gang hesten er ute. Say the leisure, Cox. Hvordan fikk jeg til det? Ja, det er sikkert bedre enn meg, sa jeg. Say the leisure. Cox, et eller annet i den duren. I hvert fall vi vet hvem vi mener. Hest nummer 1 i V65-3. Jeg synes hesten har gjort strålende løp så langt. Nytt toppløp sist. Og var megetapper i nederlaget for Rittmeisteril, som er voldsomt god for klassen. Så at hesten er et fjerdevalg nå, og en 11%, det synes jeg er særs spennende. Det er et klart bankeralternativ for min del. Og så er det kanskje greit å følge litt varminger. The Red Explosion. Meget god hest, men det blir mye galloper. Se om han funker perfekt for dagen og så videre. Så vi må se litt varminger først. Men et mulig holdepunkt her. Vi skal til V65-finalen. Tre hester på bongen her. Men kan en Jackson Avery være en banker for de mindre bongene? Ikke for min del. Som traver, det er en gudebenådet traver, han er jo klokkeregn, men det er en kreditvinner. Jeg er litt sånn usikker på han. De kjørte veldig fort til slutt på Klosterskogen sist, og han fungerer bra, men han gikk side om side med hester som jeg forventet at han skulle banke ifra, rett og slett. Så blir fjerde her. Ja, en ok pluss innsats, men ikke sånn pluss pluss. Så jeg skal gardere opp, og det blir tre hester på bongen. Det blir Elena Bonanza og Euclid Ate, som jeg skal gardere med. Fra fine spor, gode sprintere, og så er de lite spilt. På klipp vi så av Jackson Avery, så var det faktisk Sandra N. Valley også som var med i løpet, og han var jo langslått av hesten til Desterud. Så litt skummelt med favoritten Jackson Avery. Ja, internasjonal V65 med jackpot-spill innen søndag klokken 18:15.